fordi det et album som jeg føler dekker ja, for det første så har jeg laget det over ganske lang tid da. Det har vært sånn, det masse prosjekter som på en måte satt sammen til en total. Så jeg har vel vært innom de fire årstidene når jeg har laget det. Men så føler jeg at jeg innom ganske mange forskjellige tematikker da, og stemninger gjennom albumet. Så det ja, jeg synes det passer bra. Du kan si hva du vil om at ikke livet du duger, du blir hva du gjør til du ikke kommer og si at du suger og vil ut av huset uten å kunne du utlufting. Da er det klart. Det da setter jeg standarden. Det liksom, hei, mitt navn Hennes, og her her første låta min. Vi går på, uansett hvor vi står, uansett hvor vi uansett hvor vi går, vi går på. Det startet egentlig som et prosjekt jeg og Marius hadde for å ha en låt som var bangen å ta som intro-låt på show. Og så ja, så ble det den låten. Jeg følte liksom at temaet passet ganske bra også, da, fordi det er jo sant det vi sier. Så ja, det på en måte vi går på. Vi går på uansett, og uansett hva det og hvor det og... Ja, plastikk har blitt et sunnhetsstrek, og sunnhetsstrek forbinder vi med undervekt. Og kun en vekt kan si noe om hvor bra du og hvis det ikke er Instagrammet, så var du aldri der. Ja, partylåt med mening. Hvor meningen kan kanskje tolkes på forskjellige måter, men jeg føler budskapet ganske klart i den låta. Og det vær der selv. Det så enkelt. Ikke prøve å bli noen andre, eller putte masse greier i puppen og rumpa di, og tenke at du en bedre person fordi du gjør det. For det du ikke. Jeg skjønner dager hvor samvittigheten begger meg. Jeg skjønner dager det vanskelig å velge vei. Slipper ikke tak, vet jeg kan ikke gi meg nå. Holde fast på grepet som jeg valgte. Sånne dager første offentlig utgitte singeren til meg og DJ-en min, Jay Sneaky. Den handler rett og slett om at ja, vi alle har dager som vanskeligere å håndtere enn andre. Fuck it, dette her jeg ville. Men er det der jeg må? Tida stokker stille. Minner jeg for alltid er gullungen min på den skiva her da. Men, og grunnen til det fordi at jeg har utforsket litt, sånn, litt nye miksemetoder. Og, ja, litt, jeg liker å være litt eksperimentell da. Så det var jeg på den, og jeg føler at det funket veldig bra da. Ja, det rett og slett en litt spekulativ teori på om kanskje minnene vi lager oss når vi lever rett og slett varer evig. At vi kan velge hvilke minner vi skal ta med oss da, så lenge vi har laget dem. Og da tenker jeg at da må vi lage bra minner, og så må vi ta med oss de beste av de igjen da. Se deg tilbake, kun en siste gang. Det handler rett og slett om å ikke leve i fortiden. Altså, se deg tilbake og se hva som der, så du ikke stikker av fra det, bare godta at det der, og ja, og så se fremover, ikke gidde å henge bak der. Gå hånda si en siste gang, vår dans til en siste sang, et siste hade, en siste tid. Det nok den låta på albumet som har hvor jeg har følt mest i det øyeblikket jeg skrev den. Fordi at både refrenget og første vers skrevet cirka 30 minutter etter at jeg kom hjem. Etter at det ble slutt med meg og eksen min. For at den følelsen du sitter med i det øyeblikket det skjer, da, så føler jeg at jeg har fått tatt tak i den følelsen og på en måte formidlet
ganske bra hva jeg følte. Og så i andre verset, det jeg skrevet noen, et par uker etterpå da, hvor jeg da ser tilbake på en måte på, ja, på hele situasjonen da. Så du får på en måte to perspektiver av den samme situasjonen. Så det litt kult, det synes jeg var gøy. Eller gøy, jeg synes litt feil, men det gøy at jeg fikk til da. Og formidle følelsen på den måten da. Du ble et utrolig klart eksempel på at skinnet bedrar, men det går bra. Ja, det går bra. Det burde egentlig Mario vært her da, men ja, skinnet bedrar har jo blitt gullungen da, kan jeg si. Det jo... Denne uka her så rundet den 100 000 avspillinger, for den slapp vi før selve albumet kom ut da. Og ja, den slo han, så det, takk for det. Men den, ja, det en sann historie, den fin, skinner på det rar. Ulby foreklær. Ja, det får jeg høre på. Spennende som skjer fremover. Ja, om to uker så reiser jeg til Island for å spille inn musikkvideo. Jeg avslører ikke nå hvilken video det blir musikkvideo, nei, hvilken låt det blir musikkvideo til, men det synes jeg fett. Og det Justin Bieber. Det Justin Bieber og Endless da, represent. Så sånn det. Men det tror jeg blir veldig kult. Ok, det gikk tom for batteri, men konklusjonen her, gå inn, sjekke ut skiva. Nå gikk vi tom for lagring. Jeg husker ikke hvor jeg var. Konklusjonen var, gå inn, der. Kjøp deg en spinner, og sjekk ut skiva. Ha det. Faen. Oi, kom da.